hei. Nå sitter vi utenfor Kongsgata 48. Det er Stavanger Bymisjons som holder til her. Og her er også lokalene til Stavanger Bymisjons kafé, Kafé Josefina. Kafé Josefina åpner i dag tirsdag på dagtid. De har hatt åpent på dagtid prøveordning et par uker, men i dag er det den ordinære åpningen. Og i den anledning hadde jeg tenkt meg tur innom og snakke med Odd Christian Reme, den daglige lederen her. Kom, la oss ta en tur inn. Her sitter jeg på Kafé Josefina. Det er Stavanger Bymisjons kafé i Kongsgaten 48. Og Odd Christian Reme, Kirkens Bymisjon, hva er egentlig det? Ja, Kirkens Bymisjon er en stiftelse. De fleste kjenner vel Kirkens Bymisjon fra Oslo, først og fremst. I Oslo driver Kirkens Bymisjon et svært arbeid med masse forskjellige institusjoner, med Tøyenkirken og Bymisjonssenter og det og sånn. Men nå har altså bymisjoner begynt å dukke opp i andre byer i landet, sånn som i Tromsø, i Stavanger, i Trondheim. Og i løpet av noen år vil jeg tro at det dukker opp andre steder også. Kirkens Bymisjon er organisert som en stiftelse, hvor altså kirken gjennom bispedømmerådet og domprost er representert i styrende organer, og består da ellers av, i Stavanger så er jeg den eneste ansatte. Men nå har jeg en sivilarbeider her, og så har jeg et godt korps med frivillige som er med og bærer Bymisjonens arbeid her. Kirkens Bymisjon, er det meste en religiøs tjeneste, eller vil si det like som en sosial tjeneste? Ja, du kan si noe spesielle med Kirkens Bymisjon er vel at vi på en måte sier at kirken har disse to oppdragene, forkynnelse og tjeneste. Og det er klart, noen ganger går det an å kombinere forkynnelse og tjeneste. Andre ganger er det riktig å satse bare på forkynnelse, og i kirken for eksempel så vil det være høymessen. Det er jo rett og slett forkynnelse. Andre ganger er det rett bare å satse på tjenesten. Altså, tjenesten for vår neste har en egenverdi. Hvis ikke det passer seg sånn å ha andakter i sånne sammenhenger, så er det like mye en god tjeneste. Og derfor sier vi også at folk som har litt forskjellig forhold til dette med Guds tro, er fortsatt og likevel velkomne til å være med å gjøre en tjeneste i rammen av Kirkens Bymisjon. Fordi vi ønsker å drive en del sosialt rettet arbeid som skal være bredt, altså. Skal være for folk flest. Det er jo en litt spesiell dag i dag, for i dag er det første dagen Josefins kafé er åpen på dagtid. Og jeg har forstått det slik at det har vært en prøveordning et par uker nå, og jeg går ut fra at erfaringene har vært gode, siden dere gjør det permanent. Ja, altså, vi har registrert helt klart at det er behov hos forskjellige grupper for dagåpent, et sted å være på dagtid. Ikke minst i en tid hvor det er stor arbeidsløshet, hvor det er stor ensomhet og kulde i et veldig materielt orientert samfunn, så er det ganske klart at det er mange som trenger den typen sted. Så nå hadde vi mer en offisiell åpning i dag for å gjøre dette litt mer kjent blant folk. Og vi inviterer herved folk inn til Josefines kafé. Det er meningen at vanskeligstilte folk som selv føler at de sliter og har tunge tak å bære, de kan være velkomne her. Og folk som føler at de sprudler av overskudd og i en god periode i livet, er også velkomne her. For vi ønsker på en måte å blande litt av det. Og vi erfarer jo at mange av de som kalles for vanskeligstilte også har utrolig mye ressurser. På mandag kvelder så skjer det noe spesielt i lokalene her. Kunne du fortalt oss litt om det? Ja, altså mandagskvelden er det et samarbeid med Rogaland A-senter. Og den helt spesielle målgruppen der er rehabiliterte rusbrukere. Og det er litt lignende måten å jobbe på som vi har på dagtid, altså med åpent hus. Med noe å bite i og en kopp kaffe og muligheten til å sitte og lese i avis. Og vi skal få en TV-krok også, sånn at folk kan følge med på Dagsrevyen eller andre ting og sånn. Men i tillegg, annenhver mandag har vi en gjest. Og da har vi, til nå har vi hatt en veldig variert gruppe av gjester. Vi hadde ordføreren her en gang. I går hadde vi da Gottfred Borghammer som gjest. Vi har hatt Terje Vallestad, nattklubbvert, en gang som gjest. Og så videre. Altså, vi prøver å blande litt, og ikke minst trekke med oss en del av de som er liksom litt kjent i mediebildet, og som gjerne sitter litt på
høyere stillinger i denne kommunen og i vår by da. Sånn at de også får, altså at folk lenger nede i dette systemet får sjansen til en litt sånn dialog og kontakt med både kulturliv, med politisk liv, med det kommunale livet og så videre. Og det har fungert veldig fint altså, å ha sånne gjester. De som blir spurt om å opptre på disse mandagskveldene stiller seg som regel svært positivt. Ja, det gjør de. Til nå har vel alle vi har spurt og har sagt ja. Det har bare vært et spørsmål om å finne rette mandagen, altså den mandagen de har tid og anledning. Men det har vært en veldig stor vilje til å stille opp, altså. Og det setter vi pris på. Vi er veldig avhengig av den typen velvilje. Og i det hele tatt så føler jeg nok at Kirkens Bymisjon det er veldig spennende å jobbe i Kirkens Bymisjon, rett og slett fordi at i kirken møter jeg veldig mye velvilje. Folk er veldig glad for at vi er på plass her i byen nå. Og ikke bare i kirken, men også blant veldig mange andre folk, så opplever jeg at folk forbinder noe veldig positivt og skikkelig med Kirkens Bymisjon. Og det er et inntrykk som vi selvsagt er glad for finnes, som vi har lyst til å opprettholde. Og så langt i arbeidet så tror jeg det er grunnlag for å opprettholde det også. Vi har en del vyer om ungdomsarbeid, en del arbeidssentrum for ungdom, ikke minst, vi har lyst til å gjøre en jobb for. Avlastning for småbarnsforeldre, et annet prosjekt vi har liksom litt på beddingen. Så vi har en del ting i støpeskjeen, og en del ting er nå sjøsatt, blant annet Josefines Café. Vi var faktisk innom Bymisjonskafé Café Caroline på tirsdag kveld, og hørte Gottfred Borghammers kåseri. Et kåseri han holdt om Stavanger på 2030-tallet, og hvordan det var å leve på de tidene. Gottfred Borghammer er en forfatter som har skrevet bøker om Stavanger i denne epoken. Han har skrevet 2 bøker hittil. Den første het Et lite hus på Øvre Blåsenborg. Den andre het Vekslende kår i unge år. Og den tredje boken, Avslutning på triologien, heter Vandringen går videre og blir skrevet i disse dager. Vi har plukket ut noen scener fra kåseriet til Gottfred Borghammer. Noen scener som vi fikk lyst til å vise dere. En annen tur som jeg vil nevne, det er den turen til Oslo. Det var den største skoleturen som noensinne har vært holdt i Norge, det er sagt, og det tviler jeg ikke på. Altså St. Svithun skole og Handelsgymnasiet. Når vi var ferdig med skolen, så fikk vi være med på den turen. Og den varte en hel uke. Og den kostet 50 kroner med opphold og reis hele veien. Det er helt utrolig. Selv i den tiden var det. Men det var mange som ikke kunne være med. De hadde ikke råd til det. Så rektor Olden sendte rundt rundskriv til alle som skulle være med. Hvis de hadde litt til over, så kunne de være med og lage et fond til de som ikke hadde. Og altså, vi reiste om en natt med Stavangerfjord til Oslo. Så overnattet vi der før vi gikk i land. Og så overnattet vi siden på skolen. Vi var 4 dager der og var med på og så alt mulig. Alle ting som var severdige der inne. Og så reiste vi fra Oslo til Bergen med Bergensbanen. Og var der en dag og reiste med båten hjem. Det var en veldig lang tur. Det varte 8 dager. Eller 8-7 dager vel. Men det var jo en billig tur i alle tilfeller. Og interessant. Og det som var merkverdig der, det var som vakte oppsikt. Og det var, jeg skal lese hva Tidens Tegn skriver om den historien. De har overskrifter som er følgende. Over 300 mennesker matforgiftet i Oslo søndag. St. Svithun skole på besøk utsatt for et beklagelig uhell. Bærer pølsene skylden. David Knudsen har spist av pølsene og uttaler seg om dem. Altså det var saken, vi ble forgiftet hele flokken, altså. Så det var en forferdelig natt. Det var uro hele natt. Noen var sengeliggende et par dager. Noen av jentene var særlig ille medfaren med det. Men lærer og alt de sprang på klosettet hele natten frem og tilbake. Jeg skrev et brev hjem. Jeg var 7 ganger på den ene natten. Så det var en alvorlig ting. Men de kunne ikke, restauratøren benektet at det var pølsen. Det kunne være kål, pølser og kål. Og så var det semulje grøt etterpå. Men de kunne ikke skjønne hvorfor det var.
Og de inviterer hele redaksjonen i Tidens Tegn å komme og prøve spise pølsene og se om de blir syke av det. Men de betakker seg å gjøre det. Men når alle disse 100 var syke, så må det jo være noe gale. Det kan ikke være samtidig. Så det var en av de opplevelsene jeg hadde da i den tiden. Så er det jo det at det kom for eksempel radioen kom i den tiden som vi levde. Og det var jo en meget stor oppfinnelse. Vi hadde jo hørt at det var noe at de sendte morse fra Stavanger til Amerika. Det måtte vi bare akseptere, det lot seg gjøre, og omvendt. Men de som er eldre, så gamle, jeg tror ikke noe så gamle stort her, men det var jo fryktelig å høre på for de som da siden fikk radioapparater, for det forstyrrer jo noe enormt. Så skulle de tegne lage et kringkastingsselskap i Stavanger. Det skulle hete Rogaland kringkastingsselskap. Og de håpte at de skulle få lov av telegrafstyret å få drive den stasjonen. Og det var mange i byen som tegnte seg, sånn velstående folk tegnte seg. De tegnte 30 000, og de la ut til offentlig tegning. Og jeg var en av de første som skjønte meg, for jeg skjønte at dette var et medium som var interessant. Men selv med min aksje så ble det ikke nok til å skape det kringkastingsselskapet. De hadde en prøvesending en uke fra Plato skole, og jeg fikk lagt selv en sånn et krystallapparat på brannvakta. Det var sønnen til brannmesteren der oppe, Knudsen, som lagde det for å tjene noen kroner på det. Og jeg glemmer ikke det den første gangen jeg fikk høre i det krystallapparatet. De sendte fra et lokalprogram, det var et Sandnes-program de sendte. Det var en veldig opplevelse. Hørte satt palas i timevis så lenge de sendte det. Men så ble det slutt med det, men siden kom vi det offentlige til.